Skal til å skrive, men så... Det blir en bedre enn døffen. Ok, der. Jeg får det, Hva synes du bygger ikke med romanen, ja? Han... Ok, sånn. Sykt. Har du klart? Hold on! Oh, Du tar den jo, du! Så du redd meg for da? Oh no! Brennan! Stop it! Kom her da, Blu. Nei, Blu. Å faen! Nei, nei! Kom! Nei, kom! Win! Se på meg! Du er en redde for rekken.